President, Høyre har i forbindelse med disse sakene lagt vekt på at vi oppfordrer folk til å spare mer. Vi har også sagt at vi ønsker å stimulere dagens fremtidige boligkjøpere, nemlig ungdommen, til å bli enda flinkere til å spare. Så har vi altså foreslått å øke årlige sparebeløpet i BSU fra 15 til 25 000. Og samtidig, president, så har vi altså foreslått noe som finansministeren bør vurdere å gjøre selv i neste budsjett, nemlig misforholdet mellom at de betaler 28% skatt på avkastningen, mens man får 20% fradrag. Det, president, bør korrigeres. Vi har også fra Høyres side en reversering når det gjelder at vi ønsker at folk skal bli flinkere til å betale til pensjon, president, nemlig den individuelle pensjonssparingsordningen, hvor opposisjonen samler seg om å øke den til 40 000 kroner. President Thomas Breen hadde et forslag i forhold til arveavgiftsloven for å gjøre det. Høyre fremmer et forslag sammen med blant annet Venstre i dag, hvor vi altså ønsker å fjerne hele arveavgiften fra 1. juli 2011. Det er skatt på penger som allerede er betalt skatt av gjennom flere generasjoner, og for Høyres del så synes vi det er en unødvendig avgift. President, vi har også funnet rom i denne saken til å gjøre noe med SkatteFUNN-ordningen, som er en god ordning for næringslivet. Så god at det har gjerne kommet noen ymt fra regjeringen at man skal gjøre den mer byråkratisk, mindre effektiv som han har vært. Så Høyre har et forslag, president, om å øke den egenutførte FoU-delen til 8 millioner kroner og den eksterne delen til 12 millioner kroner for å bidra til at privat næringsliv faktisk driver enda mer forskning og utvikling og kan få fradrag for det. I tillegg har man også sagt hvor et samlet næringsliv om en god stund nå har bedt om at man fjerner den maksimale timesatsen som både begrenser det, men også gjør det mindre lønnsomt, samtidig så du har en byråkratisk gammeldags modell i forhold til et tak på 1850 timer. President, den store saken som saksordføreren også sier i forbindelse med dette har egentlig vært diskusjon om skattelistene. Fra Høyres del så gir vi ros til at regjeringen er kommet betydelig lenger nå enn vi var her for 1,5 år siden. Nå blir det innstramninger i skattelistene, og det har Høyres støtte fullt ut. Det vi ikke er fornøyd med, president, det er at vi har strengere vern i forhold til når folk ber om et firma i dag, ber om innsyn i din kredittverdighet, så får vi altså noen dager etterpå et brev med hva slags firma som har bedt om informasjon om oss. Derfor har Høyre foreslått i dag, man har min ID-brikke som kan gjøre det enkelt, at skal du sjekke ut noen i dag på hvem som har betalt hva i skatt, eller hva de har måttet ha i inntekt, så får du altså et meldesystem. Det har vi et forslag, president. I tillegg til det så har vi altså et forslag som skal gjøre det ytterligere vanskeligere for allmennheten, aviser, naboer, hvem det måtte være av nysgjerrigpærer, altså at vi setter altså en 3 ukers frist i forhold til søkemulighetene via Skatteetaten sine nettsider. President, som saksordføreren er inne på, så får vi nok en større runde om det på fredag når Finanskomiteen behandler revidert statsbudsjett og Stortinget, president. Så jeg nøyer meg med disse kommentarene og tar med dette opp forslagene fra Høyre.